Velkommen til Radio Nordre Media og Lars er lol. Lars er faktisk lol. Ja. Dette er da en ny spoilercast. Det er en stor siden vi har hatt spoilercast nå, så det er kjekt å ha en ny spoilercast. Ja, siste filmen var vel Tina på Tina 2? Ja, helt i starten av året. Yes, nå var det på tide med en ny spoilercast. Jep. Og vi tok jo også på en førpremiere av Lars er lol, men ville ikke komme i noe trøbbel med å plutselig legge ut noe for tidlig. Mm-hmm. Og det er derfor at det kom ut opp på premieren. Som er i dag. Jep. Så hvis du ikke har sett filmen når du skal se den i kveld, så bare kanskje pause, og så bare se den, og så kom tilbake og høre resten. Men hvis du har, som jeg, lest eller hørt boken på lydbok, og vet hva det går i, så kan du egentlig bare høre. Ja, egentlig. Ja. Og ja, skal vi gå inn på hvordan filmen starter og sånt? Ja, så filmen starter jo med at et nytt skoleår, og vår, hovedperson Amanda, begynner på ny skole. Hun begynner i, jeg vet ikke om det er 7. klasse? Er det noe sånt? Ja, det er barneskolen. Ja, altså, det er siste andel av barneskolen. Det er i hvert fall den delen av barneskolen. Eller det året hvor du får utdelt førsteklassinger som du skal være fadder til. Ja, vi hadde det i 5. klasse, så fikk vi førsteklassinger. Det er sikkert 5. klasse som går i, eller 6. eller... Ja. Eller. Anyways. Og alle gleder seg til å få fadder. Det skal begynne en ny gutt på skolen, eller i klassen til Amanda som heter Lars. Og læreren vil at Amanda skal være fadderen til Lars, og ikke den første klassing, fordi Lars har Down-syndrom, og trenger da litt ekstra hjelp og støtte. Ja, rett og slett. Og hun er jo veldig usikker på det, og sier fra til foreldrene sine at hun egentlig ikke har så veldig lyst, og da sier Kim Rund, jeg mener faren hennes, at du kan si nei, og jeg er helt lov å si nei. Og hun har tenkt å si fra til læreren om at hun har ikke lyst. Men før hun får tid til det, så presenterer hun Lars og sier, og Amanda er fadderen hans. Så sitter hun egentlig i seksa. Ja, og hun blir jo mobbet på skolen for det, liksom. Som den eks-venninne henne sier i friminuttet, at liksom, det er jo litt synd at vi fikk søte for førsteklassinger, og du fikk retarded much. Ja. Og det er jo et frampek for de som har lest boka. Jeg som har hørt lydboka, og ikke du, kan jo gå inn på det etter at vi har oppsummert filmen, hva som var de store forandringene. Ja. Men sant, så begynner jo det med at hun følger Lars hjem, og han bare... Her bor jeg. Ha det bra. Ja, jeg skulle faktisk til å si, jeg tar den opp selv. Ja. Det er så bra, liksom. Her bor jeg. Ha det bra. Det var sånn. Ja. Og så går han. Det var sånn, wow. Ja. Ta og gjør det på Adrian en gang. Liksom. Ja, her bor jeg. Ha det bra. Ha det bra. Ikke sant? Og sånn fortsatt det er jo, det neste skoledag, og Lars vil at Amanda skal følge han hjem igjen. Noe hun ikke vil, siden det var bare noe de skulle gjøre første skoledag, men Lars får henne til å følge seg hjem og inviterer henne hjem og inn til seg. Ja, nå var det ikke bare å ha det bra. Nei, og her får hun møte faren til Lars, nemlig Bent. Ikke Bent Leikvold fra Sørum, men det er kult. En annen Bent som driver og hører på høy operamusikk og lager spaghetti middag. Og han blir jo overrasket at Lars har med seg Amanda hjem. Lars har jo snakket varmt om Amanda hjemme. Og de blir jo da venner, og Lars er jo veldig stor Harry Potter-fan. Og viser da Amanda at han liker å lage trylleformer, blant annet Stanitus Stoppis, som er en formel som gjør at folk da fryser der de står i ro. Jeg liker at hovedkarakteren her er glad i Harry Potter.
Men de kunne tatt med noen ekte trylleformler fra Harry Potter, synes jeg. Ja. Det var litt trist at de ikke gjorde. Så er det da klar for en sant? Lars og faren, de liker jo å lage litt sånn tulle med at liksom lettislatte og alvebæsj og drageblod og sånn til forskjellige typer mat. Ja. Så er det da tid for en skoletur der Lars viser fram en side, altså sin barnslig og ikke fullt tenkevekkende side, hvor han sier liksom Amanda og Lars Trollbæsj. Mm. Når han har sånn der deg du snurrer rundt. Spisen. Ja. Og Amanda er jo veldig forelsket i en gutt på skolen som heter Adam. Yes. Hun burde dette Eva, ja, egentlig. Ja, men det er jo veldig kleint for Amanda da. Og de driver og jobber mot en sånn skolejuleforestilling som de skal ha. Hvor de da skal være dyr som er med på Noas ark. Hvor de da driver og lager kostymer i kunst- og håndverkstimene. Så vil jo Amanda prøve å henge litt mer med Adam. Men han henger jo med skolens populære jenter, blant annet Anna. Og hun vil da henge med de, og blir da invitert med på en sånn fest-ish-aktig hos dem, hvor de da leker nøtt eller sannhet med flasket uten peke på. Ja, og det pleier ikke alltid å gå bra. Nei, og det som skjer er at flasken havner på henne, hun tar nøtt, og hun blir da nødt til å bølle ringe Lars og spørre om hvor man kan få kjøpe Down-syndromen. Noe hun ikke vil, men hun gjør det jo, for hvis ikke så må hun bare hute seg hjem. Og de bruker sånn stemmeforvrengning, og Lars blir jo lei seg, og da tar Bent telefon og kjefter liksom på dem og spør hvem det er som ringer. Så er det plutselig dans i skolens gymsal, hvor de blir delt opp i par og skal danse sammen. Hvor da Lars driter både seg selv og Amanda ut med å trylle, som Amanda har sagt skal liksom være deres lille hemmelighet. Hemmelige trollskole eller trollmannskole, ja, eller noe i den duren. Og det blir jo da selvfølgelig filmet, fordi alle barn har mobil og filmer og mobber. Og de ender opp med at det er noen som lager en blogg som heter Retarded Much, hvor de da legger ut pinlige videoer av både Lars og Amanda. Og Amanda prøver jo å beskytte Lars, men ender da opp med, i frykt for å bli mobbet selv, så gir hun bilder, ikke fullt bra bilder og videoer av Lars til mobberne, som de da laster opp på bloggen og legger inn på lærerens PC når de skal ha presentasjon om leirskoleturen. Som gjør da at Amanda blir jo da sett på som en av de største mobberne, og som var med på å starte Retarded Much, og såret da Lars. Og han vil da ikke ha noe mer med henne å gjøre. Og resten av filmen da er jo på en måte hvordan Amanda skal prøve å få Lars til å tilgi seg noe som viser seg å være veldig, veldig vanskelig. Men får da hjelp av Adam og noen andre til å da virkelig gi den største unnskyldningen som Lars fortjener, og det er at Amanda selv driter seg ut på skolens juleforestilling. Ja. I pausen. Og det var vel egentlig en til feiltagelse at når de skulle vise at de hadde oppe bloggen og forskjellig sånn. Det var vel ikke meningen at de skulle vise den frem. Det er det i boka. At de skulle vise den frem med vilje? Ja. Oh, wow. For å drite ut fra hele skolen. Det er så dårlig gjort. Så er det, kommer da juleforestilling tingen, Noas ark. Den synes du var faen så klein, sa du? Ja, jeg synes det var kleint. Men jeg synes generelt liksom, når du skal spille teater i film, så blir det ofte kleint, fordi skuespillet blir skikkelig, skikkelig dårlig da. Ja. Så kommer da pausen, og Amanda viser frem en sånn stor
mye større enn i boka. Sånn unnskyldning. Hun lager et skikkelig bra teaterstykke, egentlig. Ja. Om hvordan man kan få unnskyldningen til å komme frem. Ja, det var jo mer proft det pauseskuespillet enn det egentlige skuespillet. Og her vil jo da hun Anna ødelegge, så hun går bort til Lars og bare, du må ikke tro på henne. Hun vil bare redde seg selv. Ja, og det er så, åh, snakk, det er så bitchy måte å gjøre. Men det ender jo opp med at Lars tilgir henne, og de blir venner igjen. The end. Lukk boka. Nei, ikke helt ennå. Siden da er det, de går jo ut, og selv sagt, så er det typisk at det er snø i slutten av en film. Ja. Det snør! Det er snøbollkrig. Amanda kysser Adam på kinnet, og i det Adam skal til å begynne å råkline med henne, så kommer en førsteklassing og kaster snømmer på den, og bare, de kliner! Eish! Og så er det da the end. Ja. Men da kan jeg fortelle litt om forskjellene mellom bok og film. For jeg tror at du også hadde hørt boka siden du var liksom gira på å se filmen. Mm. Jeg fikk jo sjokk når du ikke hadde lest eller hørt boka. Mm. Men sant, forskjellene er jo, det er ikke så veldig mange store forskjeller. Bortsett fra at liksom, det er ikke like stort teaterstykke, den unnskyldningen. Hun Anna er ikke like bitchy, hun går ikke bort i boken og bare, hun bryr seg ikke om deg, fuck deg. Og når de blir bøstet for den mobbingen da, med skolens prosjektor, så blir ikke foreldrene innkalt til skolen. Hun får brev med seg hjem, og så er det en helt stor del hjemme med at hun skriver selv brev til foreldrene, der hun unnskylder seg for å være en dårlig datter, og stenger seg inne på rommet og vurderer å rømme. Ja, siden det får jo ikke frem i filmen. Nei. At plutselig så vet jo, ser det som at foreldrene bare vet om tingene. Ja, så foreldrene har en mye større del i boka enn i filmen. Så ja. Vi kunne faktisk fått mer Kim Rune, faren. Men. Ja, yes. Han som spiller faren er jo han som spiller Kim Rune. I familien Lykke, og vi elsker han. Altså, hun spiller moro, er jo blant annet moro i Julekongen og kona til Bjarte i Presten-serien. Yes. Er det noe mer store forskjeller? Jo, Amanda er ikke Harry Potter-fan i boka. Det er bare Lars. Skulle ønske Lars var det. Ja. Og så er det jo litt mer fokus på det hjemme hos Lars og Bent da, men ja. Jeg blir veldig glad når det liksom, noe av det første man ser i filmen er jo at man ser en Harry Potter-bok som ligger. Den beste av de alle også. Det er veldig smooth plassering etter hvert. Ja. Det er bra, men hun er ikke Harry Potter. Hva er det som gjør som at Laura matcher de opp da? Det er vel bare at Amanda er den mest voksne der. Og så er det jo, sant, hun har jo en bestvenn som heter Sari. I filmen har de, nei, i boka har de en tredje venn, en guttevenn som de henger med. Og det liksom, den guttevenn er litt sånn på begge sider. Han er på Amanda og Sari sin side, men han er også på Anna og mobbernes sin side. For det er liksom, det er han guttevenn som får en SMS hvor det står nytt innlegg på RM. Og det er sånn de får vite hva RM er, og de stjeler mobilen hans og logger seg inn. Og de finner ut at han er med å mobbe. Men han hadde de bare fjernet ifra filmen. Hele han fyren. Oh, wow. Men det er jo alltid sånn. Bok og film er aldri likt. Nei. Det er Er det noen flere store forskjeller da som jeg kan huske? Jeg tror ikke det. Nei. Skal vi gå litt inn på hva vi synes da om filmen, ikke bare liksom bare handlingen, men liksom våre tanker og synspunkt. Ja, det kan vi gjøre. Før vi tar og rymmer det, så kan vi jo så snakke litt generelt om hva vi synes, og så tar vi og oppsummerer og gir en rømskar. Ja, du kan jo begynne du, siden jeg har snakket så mye. Ja.
Jeg synes det jo en veldig fine film. Mm-hmm. Og sånn, ja, det en barnefilm. Kort om kort, hvis man må prøve den i en sjanger. Men jeg synes at den her dypere enn en barnefilm pleier å være, liksom. Ja, det er liksom... Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Jeg som liksom har lest eller hørt boken, så er liksom... Det irriterte meg at noen ting var kuttet vekk. Jeg savnet liksom det litt mer alvorlige. Det virker liksom sånn... Hele den mobbegreven går liksom så fort over for liksom... Oi, nå ser vi det på prosjektoren til Alle hater Amanda. Vi mangler liksom den alvorlighetsbiten. Ja. Men... Ja, hvor lang var denne filmen her? Sikkert 1,5 time. Det tok ikke tiden, egentlig. Ja, men hvis vi tipper cirka 1,5 time. Og det er lenge nok for den aldersgruppa. Det er det. Sånn, de kunne ikke ha en 2,5 times lang film. Nei. Hvis de skulle hatt med alt i for boka, så hadde den blitt 2,5 timer, kanskje 3. Ja. Så det er jo ikke bare å få til. Nei, du har rett i det. Det er liksom, jeg skal sjekke her hvor lang... lydboka var, skal vi se, Lars er lull. Den varer i 4 timer og 40 minutter. Ok. Lydboka varer i 4 timer og 40 minutter. Ja. Det er jo veldig mye som beskrives i bilder, ja, uten ja. at Så det går jo mye fortere, uansett. Jeg tror hvis de hadde hatt 2 timer lang film, så kunne de få med seg den alvorlige biten med liksom, det litt mer se Amanda angrer hjemme, og foreldrene er skuffet biten. Yep. Men da hadde de nok måtte ha gått for en litt eldre audience, og da måtte de gjort ting på en litt annen måte. Nei, men jeg er egentlig klar for å rymme den. Jep. Du er klar for å rymme litt? Yes, jeg kan starte. Som sagt, veldig fin film. Savner litt det alvorlige i boka som nevnt. Men en helt ok film å se. Og hvis du ikke liksom er en lesehest eller lydbokhest, og du vil bare synes filmen hører spennende ut, og det er jo et veldig viktig budskap med liksom inkludere de med Downs-syndrom og... Og internettmobbing. Ja, internettmobbing generelt. Og liksom vise at liksom hvor ille det faktisk er. Særlig det med at barn har fri tilgang til mobil på skolen, og du vet liksom ikke helt hva som faktisk foregår. Ja. Men jeg gir filmen en 6 av 10. Ja, og du vil nok ta, jeg vil tippe at du tar og trekker litt ned, litt på grunn av boka, og at du vet hvordan boka er, og da vil man jo alltid trekke ting litt ekstra ned når man vet hvordan det kunne vært. Men jeg synes at dette her er en fine film. Det er ikke sånn kjempedyp, men den er ikke, det er ikke fantorangen på nye eventyr. Så det er liksom en fin liten mellomting. Så en koselig, litt koselig film å se. Og ja, jeg hadde jo likt å ha enda flere kjente skuespillere igjen og sånt. Men det kunne jo gått mye verre når det er så mange barneskuespillere. Så for å være barneskuespillere så er det ganske greit spilt. For det er ikke alltid gitt at det er bra. Nei, det er sant. Så, uten å ta frem noen spesielle navn. Men i alle fall, så det er verdt å gitt, liksom, se han. Støtt norsk film. Det er viktig å få med seg norsk film. Det er liksom sånn... Du hadde nok ikke fått med meg på Karsten og Petra med dette her. Nei. Ja. Selv om du har snakket mye om det. Ja, men det er mest på grunn av jokes. Fordi at joken var liksom i sommer, når vi hang med hverandre, så var det ingenting på kino. Jeg bare, vi kan jo gå og se Karsten og Petra og Atlantis-stein. Eller hva den heter. Ja. På tull. Jeg hadde aldri gått og sett den. Ja, noen ganger hørtes ut som du var legit. Ja. Ja, men slutt å danse rundt grøtbordet.
Ja, jeg har lagt meg på en 7. Det er en ok film, men den er liksom ikke i toppsiktet heller. Ja. Retten og sletten. Og lurer du på hva som er scoren da? Ja. Vi er på 6,5 av 10. Nice. Mm. Det har vi. Ja, men det er nice. Den er god, den er god. Mm. Og da kan vi vel bare ta og begynne å runde av med et kjapt lite jungelordtak. Ja. Og det er så flott at det er på engelsk, siden da blir det litt dypere med en gang. Og det har du. Yes, og det er da the urge to destroy is also creative urge. Og det var det Mikael Bakunin som sa. Yep. Og da kan vi bare ta og si hjertelig farvel fra Radio Nordre Media!